Ja, folkens, det er Jon i Romskip. Vi er tilbake med nok en katalog. Denne gangen er det en... Det er ikke akkurat de store kjedene. Jeg må innrømme meg, jeg er litt usikker på hva det symbolet betyr, men jeg føler kanskje det er symbolet til Carlsen, importør Carlsen i Larvik. Jeg føler at jeg kjenner igjen det knyttet til Carlsen. Men i hvert fall, denne katalogen stammer jo fra Liland, byens største utvalg i broderi og leketøy, og jeg synes jo det er ganske charmerende. Folk har spurt meg litt om, kan jeg si noe om priser i dag? Jeg viser en ting i katalogen, og så er det litt sånn, hva koster den i dag hos Romskip? Svaret er, ja, det kan jeg godt gjøre, men pris er jo veldig knyttet til tilstand i dette tilfellet. Med gamle ting da. I tillegg så må jeg jo ærlig innrømme at mesteparten av katalogene består jo av ting jeg ikke har i butikken. Jeg har jo stort sett actionfigurer. Jeg kan nevne noen ting og vise noen eksempel. Ja, vi setter i gang og så tar vi ting litt underveis. Jeg ligger i starten. Skal vi se, ser dere? Daniela, som synger fire kjente barnesanger. Ja. Dette er en fine sida, synes jeg, med ting til julekalenderen. Og jeg legger jo merke til Prompepuder, en evig klassiker. Setbots, Micro Machines sin actionfigurserie. Galoob hadde jo lisensen til å lage ganske mange actionfigurserier, inkludert Defenders of the Earth, eventuelt Biker Mice. Hvorfor gjør de actionfigurserier med en slags nytt tema i stedet for å bruke det de allerede har, og bare nedskalere de? Og, skal vi se, vi er altså barnas egen katalog, gavekatalog 94. Og her står det jo i dette året, så står det supertilbud. Og her kommer vi til det første eksempelet, nemlig Robomachines, snille og slemme roboter som kan forvandles til blant annet biler, flyhelikopter, motorcykler, flere forskjellige. Dette er jo GoBots, som av og til også hadde navnet Robomachines. Og her sa dere at den kostet til vanlig 110 kroner, men nå er den på tilbud til 69 kroner. Jeg har tilfeldigvis akkurat denne her i butikken. Den ser sånn ut. Og er egentlig en ganske kule ting. Det ble jo en slags robot, som dere ser. Men her spiller altså tilstand så viktig rolle. Denne her er jo veldig fine. Ingen knekte dele. Klistermerket er ganske fine. Dette er bra greie, liksom. Men som dere ser, så mangler han setet som blir til armene. Og det gjør at denne her ikke vil ha den prisen dere kanskje er interessert i å høre. Hva vil en sånn en løs koste? Hvis han var komplett og fin i butikken Romskip, da ville han sannsynlig se her, tja, 250 kroner. Mens denne her er en 100-lapp. Fin å bygge videre på hvis du har liggende et ekstra eksemplar med sete. Så her har jo ikke prisen forandret seg noe særlig. Det synes jeg er litt interessant. Ja, vi blar videre og ser at Løve var en stor greie dette året, og jeg husker jo at Løvenes konge var en knallfilm. Jeg legger jo merke til at det er en overraskende mye jeg har i butikken. Jeg lurer om jeg har liggende noen sånne heilplastfigurer i en eller annen billig kasse. Jeg har noen av disse her små babyløvene. Også liker jeg tanken på at det er et tema her, det er sånn, to sider, løve. Men det dere kommer til å se i barnas egen gavekatalog, er at det er mye off-brand. Du finner ikke de aller mest kjente tingene, men du finner litt sånn, mye fokus på, ikke Barbie sin Mattel, men kanskje, ja, vi kommer til det. Den bussen der, den campingbilen til Big Bird, fra Sesame Street, dødskul. Jeg liker at han brettes ut og blir et slags sett, og det ser ut som det er mye for pengene her. Ja, utrolig kul sak, synes jeg. Ja, videre med litt sånne ting for de aller minste, litt sånn
bondegårder og rollespillting og sånt. Jeg ser jo mye jeg hadde likt å ha hatt hvis jeg var 4 år. det må jeg jo innrømme. Mens jeg, når jeg husker å bla i disse katalogene, så scrollet jeg fullstendig over dette her og gikk rett på de siste sidene der det var actionfigurer. Er dette her Brio, eller er det... Nei, det er ikke Brio. Det er Mickey. Og her er det mer Mickey. Og det er gjenganger i denne katalogen. Det er charmerende, synes jeg. Og jeg er jo en stor fan av litt sånn knock-off actionfigurer. Her er det klassikeren bilteppe. Åh! 2500 for tøff batteridrevet pickup jeep. What? Rolly Toys. Bam and Bino. Zapf Creation. Det er ting jeg aldri har hørt om her, liksom. Den kan jeg kommentere. Det er jo skihopper ut for å kjøre. Vær forsiktige. Det er mange på Finn, ulike Facebook-grupper, som tror de har 80-talls. Eventuelt tidlig 90-talls skihoppere, men så er det en helt blodferske utgivelse. Skihopperne der har blitt utgitt fra, altså plastskihoppere med metallski, har blitt utgitt fra sent 60-tallet, og blir fremdeles solgt i butikkene i dag. Så jeg kan ta en video om det en dag jeg får tid, men jeg kan si at jeg har akkurat det settet der komplett i romskip til 200 kroner. Og det er der prisnivået er. Ja, byggmester Bob ligner i hvert fall veldig. Når jeg kjøper samlinger, så dukker det ofte opp sånne ting som dette her, så jeg ikke helt klarer å kjenne igjen. Det ligner kanskje litt på Fisher-Price, det ligner kanskje litt på Playmo. Og sånne butikker som dette her hadde litt å gjøre, liksom. Kjempegøy. Og her ser dere, nok en gang, ikke helt World Wildlife Fund. Men alternativer. Her har vi Steffi. Det er ikke Barbie, det er ikke Cindy, det er Steffi Love. Og Steffi kjører rundt på en herlig moped. Og en stilig Kevin-dukke er Disco-prinsen. Ja, det her er bra, men det slår ikke det vi kommer til nå. Jeg har bladd gjennom den katalogen allerede, og jeg falt for Steffi og Kevin som Easy Riders, med skinnbukse og full pakke og Harley og... Ah, dødskult. My Magic Kissing Dragon er en gøyal drage som gir magiske kyss. Leveres med drikkefat og en magisk dragedrikk med fruktsmak. Kissing Dragon. Aldri hørt om. Ja, men de ligner jo på ting vi kjenner til. Simba, stor produsent fra Tyskland, lager mye bra ting. Har til og med lagt litt actionfigurer av og til. Plapperle. Inkludert batteri. Det var andre tider. Ja, mer sånne rollespillting, mer dokketing. Ikke helt Sylvanian-familie. Ikke helt My Little Pony. Men de har faktisk Polly Pocket da. Og i 1994 så skulle alt være miniatyrlekesett med Pollys lille juleverden og små miniatyrverdener. Her er faktisk Barbie. Og jeg må jo innrømme at jeg falt mer for Steffi sin motorsykkel enn Barbie sin luksusbåt. Interessant. Som kjent fra TV3 betydde det at det var reklama for Barbie på TV3, eller betydde det at Barbie hadde et eget program på TV3? Jeg tror faktisk det er det første at... Husker du har sett en reklame for Barbie? Ikke på NRK, nei. Å nei, nei. Den så du på... Ja. Ah, se den der! Space Patrol! Romstasjon med lys og lyder og en liten brandbil og en zipline og en rampe med glitterklistermerke. Mattel, ja. Dødskul. Hvis noen har en sånn i eska... Jeg kjøper den og betaler godt. Den der... Åh, den var tøff! Ja. Litt mer sånn miniatyrverdene.
Litt mer dokke, Petite Collection, Sap Creation, Bubbly Baby. Her skal det spilles tromme. Ja, tipper det var noen foreldre som ble leia av det trommesettet der i julen 94, og kanskje litt inn i januar 95. Puslespill. Disney. Ole Brumm på sånn tett. Ja. Spill. Norge rundt. Og så her, ja. Micro Games of America. Et eget 90210-spill. Aladdin's Adventures, men ikke den ordentlige Aladdin. Pretty Little Mermaid. De har Star Wars-lisensen, da. Ikke overraskende så koster den ha en ekstra sånn George Lucas-tax på en tier. Samme gjelder Robocop. Morsomt. Sånn begynner-computere. Ja, Sesam Stasjon. Altid gøy. Litt sånn figurer. Ikke Nico, men Nipco. Ja. Hold an litt. Hold an litt. Dere kjenner jo Dodger. Dodger fra G.I. Joe, og han har jo Sonic-rifler. Ligner ikke den? Eller har dere sånn ser på å avgjøre? Military Musclemen, de dukker ofte opp i samlinger jeg kjøper. Har egentlig ikke voldsomt stor verdi. Rett og slett, for jeg tror det var sånn som det var liksom ingen tanke bak, det var ikke et plott, det var ikke en story, så de som hadde det så her lekte med det og klarte ikke helt å knytte seg til det, men jeg synes de er stilige i innpakning, og de kom jo med en sånn medalje, sånn som de ordentlige gjorde, som jeg tror Mattel lagte. Kom ikke på i farten hva navnet var på den. Ja, jeg kan slenge den opp på her et sted. Hovercraft. Ja, flere biler. Blar litt kjapt her. Hvilken var din favorittbil når du var liten? Og hvorfor var det Countachen? Eller var du mer Ferrari Testarossa? Eller var du Camp Porsche? Altså, her er Turtles, ja. Utrolig kult. Ja, jeg kan jo si at jeg har akkurat den Michelangeloen der i butikken. Og her prisen til... skal vi se. 200 kroner komplett, men det er jo bare figuren da. Dinoen er priset til 150, så jeg har separert de. Toon Turtles, dødskule. Donatello har en herlig funksjon der du trykker på ryggen og så snurrer pannebåndet hans rundt. Ja. Eller som, altså la oss være ærlige, den er jo kul, den grappleren som griper tag i en turtle og så snurrer han, men det her var nok kanskje en av de svageste sesongene med Turtles-figurer. Ingen av disse her er særlig minneverdige eller samleverdige. Kan ikke forklare hvorfor, men ja, samlere har ikke helt falt for disse her Mutations-figurerne, og det samme gjelder de Salto-figurerne. Toon Turtles var jo populær og ble jo reutgitt her i fjor. Ja, byggesett, og det her synes jeg er interessant. Det er tre hele sider med Micro Machines. Vi begynner med militære Micro Machines, og så går vi over på City, og til slutt lisensiert. Og jeg kan jo si, her er det mye jeg har allerede. Jeg kan hente det og vise det for. Vi ser jo på lekesett med to mikrobiler som kan bygge sammen med Highways og Byways. Highways og Byways har jeg i eska i butikken komplett. Den koster 2,98, og i dag så koster den 1200 kroner.
Så den har, jeg skal ikke si den har steget voldsomt i pris, men det er jo attraktivt at den er komplett i eske, og hadde den vært uåpnet, så hadde den vært enda dyrere. Og her har dere Car Wash, kanskje et av de bedre Micro Machine-setter, spør du meg. Der du kan sende bilen gjennom Car Washen med en sånn til hjul du snurrer på. Veldig fint sett. Det her er komplett, og dere ser at det koster 150 kroner, og i dag så koster det 750 kroner. Og her, kanskje ikke helt en nøyaktig samling, men her står det altså Action Adventures kjøretøy til 65 kroner. Og her er det et godt eksempel når ting er uåpnet, nesten uansett hvor herpa SK er, så er det likevel attraktivt. Dette settet dere ser på her er fra 95, altså året etter. Og det er jo ja, uåpnet Micro Machines som er nesten 30 år gammelt. Vi ser blant annet en Micro Machines Cowboy og en ku og en nydelig Massey Ferguson er det vel. Den grønne traktoren. Dødskult i hvert fall. Og når ting er uåpnet, så ja, koster det litt. Siste siden her, så ser dere lisensierte sett. Star Trek, Star Wars, men jeg må jo innrømme at de aller kuleste her var Galaxy Voyagers. Nei, det her kjenner jeg ikke til. Noen ganger, hvis noen har likende dette her, ta kontakt med meg. Jeg merker at jeg har en liten sans for romskip. Så der er det blant annet en som ligner litt på min kjære Shadow Uprising fra Starcom. Byggesett også. Jeg har faktisk ikke sett noen av disse her setter før. Dette er jo ting jeg har hatt i butikken. Disse her dukker opp i samlinger av og til, men akkurat den serien her med Galaxy Voyagers kjenner jeg faktisk ikke til. Utrolig kult! Ja, det var en kjappe katalog fra 1994. Dere ser at den er litt annerledes enn den forrige med bladet i, som var Ringo Julen 87, var det ikke det? Litt mer off-brand, litt færre actionfigurer. Og det kom jo med dessverre til å se når vi er ferdig med 80-tallet, at det blir færre og færre actionfigurer. Det er andre ting som tydeligvis selger bedre. Men gøy å filme kataloger, og jeg håper det her ble en allerede video. Og så kommenter og like og abonner på kanalen og del den til andre dere synes bør se. Og så snakkes vi med deg, Jonny Romskip.